Hei alle sammen! I dag så blir det en dagsvlogg. Noe litt ut av det annerledes, fordi jeg pleier alltid å ha ukesvlogg. Men det har ikke vært så mye som har skjedd denne uka her, og da tenkte jeg bare å ta dere med på en dag, egentlig. Så i dag så skal jeg... Ja, nå har jeg stått opp. Jeg skal filme denne vloggen i dag. Jeg skal få besøk av Johan. Skal spise middag hos bestemoren min, sammen med familien. Og så skal han overnatte her, tror jeg det blir litt. Først så skal jeg ha en liten unboxing på disse. Så denne videoen her er i samarbeid med JBL. Dette er deres Pure Bass Zero Cables. Og det passer veldig bra, fordi jeg mistet mine trådløse øretelefon-ting. Altså, jeg glemte de på et solarium. Hvordan er det mulig? Og de lå der i 2 dager, før jeg skjønte at shit, jeg mistet de. Og da var de tatt. Jeg tenker vi egentlig bare åpner opp den her, og så ser vi hvordan de er, og så tester vi de i løpet av hele dagen. Woo! Altså, jeg har jo JBL Charge 3 høyttaleren, og jeg er super fornøyd med den. Den er jo vanntett, den er... Altså, jeg har hatt den i 2 år nå, og jeg elsker den høyttaleren. Men det som følger med er da en sånn lade... Charging case. Ladeboks, hvor du oppbevarer øreproppene i. Og så følger jeg selvfølgelig ørepluggene med. Og det følger med to sånne propper. Er det ikke det? Hva heter det? De man setter på de gummigreiene her. 2 sånne til, så vi har de i small, medium og large. Så jeg kan bytte på de. Og så er det å bare koble til med Bluetooth. Så den lover Pure Bass Sound. I like that. Comfort fit. Hands-free stereo calls. Det er som et par med wireless earbuds, liksom. Hvordan kobler jeg den til, da? Ok, så hvis du lader den i 15 minutter, så har du 1 time med musikk. Og hvis du lader den i 4 timer, så har du 12 timer med musikk. That's pretty sick. Jeg hører ingenting. Det er så lyddempet på dem, men nå har jeg koblet den til. Og nå skal vi teste å høre på litt sanger med de her. Og jeg skal skru av Equalizer og alt. Og så skal jeg høre på det nye albumet til Trippy Red. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ok, så de, hva skal jeg si, de er, musikken er dritbra, jeg synes de sitter bra i mine ører. Jeg vet ikke, jeg bare synes de er veldig bra, bassen fungerer bra, det er liksom, det er så lyddempende at du hører ingen rundt deg som egentlig... Det er veldig deilig hvis du for eksempel sitter og jobber på skolen eller jobber et sted, og så blir du ikke høre folk rundt deg, så demper de her sykt, fordi du bare stopper øret fullt med gummi, og så kan man høre det. Boom, boom, boom. Så jeg tenkte å bruke de her ut dagen i hvert fall. Følg med i slutten av videoen for å kunne delta på å vinne en sånn her. Jeg forteller i slutten av videoen hvordan man vinner en sånn, så stay tuned. Og så følger du selvfølgelig med en ladekabel som man kan lade. Og jeg er så fornøyd. Jeg har gått rundt med sånne svære høretelefoner nå i flere måneder, fordi jeg mistet mine sånne trådløse. Da skal jeg bare fortsette med dagen, og så oppdaterer jeg dere. Jeg finner ut av ting, men jeg skal bare sminke meg litt, og da tenkte jeg å sminke meg med disse ørene og Trippy Red sitt nye album. Det kommer ut i dag. Jeg gadd ikke å filme hele sminkerutina mi, men for det første, albumet til Trippy Red er smashing. Disse her er as well, så jeg er veldig fornøyd. Det er veldig uvant å sitte og sminke seg med ørepropper. Da liker jeg egentlig å ha høyttaler. Det var deilig og rolig og litt rart, fordi jeg ikke pleier å gjøre det, men jeg synes liksom, jeg vet ikke hva det er, men det er et eller annet sånn eksklusivt med de her. De bare får meg til å tenke sånn, jeg får lyst til å holde på dem og liksom...
show it off like this, you know. Og det her er noen av de beste øreproppene jeg noen gang har brukt. Men nå så skal jeg egentlig bare vente på at jeg skal hente Johan på jobben. Så nå så skal jeg dra og en pakke, og så hente Johan på jobb. Altså, outfit i dag er bare denne sweatshirt crewneck-tingen jeg har gått med i alle disse dager. Og et par med slengbukser. Jeg hater slengebukser, men de er bare sykt deilige å gå med. Altså, de sånne tights-slengebukser. Oh my god. Jeg elsker jo å høre på musikk hele tiden. Hele tiden jeg dusjer, når jeg kjører bil, spesielt når jeg kjører bil, når jeg tar tog, når jeg sminker meg, når jeg slapper av, altså hele tiden. Men en ting som jeg tror blir vanskelig er å høre på musikk med earbuds, eller disse GBL. Med de GBL-øreproppene er når jeg kjører bil, for jeg vet ikke helt om det er lovlig å kjøre bil med ørepropper i. Jeg vet at man kan, eller jeg, nei, jeg er usikker på det. For jeg føler at når jeg har på ørepropper så hører jeg ikke veien utenfor. Og hva om det plutselig er noen lyder som jeg må få meg, ikke sant? Så jeg tror vi dropper å høre på musikk når jeg kjører bil. Men Johan skal få prøvd. Johan skal få lov til å prøve øreproppene og se hva han synes. Men nå skal vi dra og hente en pakke. Ja, det er meg. Jeg sa du skulle overnatte, så nå lurer du sikkert på. Er vi kjæreste eller ikke? Vi er kjærester. Åja. Neida, det er vi ikke. Det er bestevennen min fra E-Town. Første klasse. Åja. I hvert fall. Men du kan ikke prøve dem nå, da. Du kan prøve dem hjemme. Skal vi hjem til meg, og så senere skal vi til bestevennen min her. Middå! Dinner. Hei, ja. Må jeg gå i midten for det egentlig? Nå skal Johan teste JBLs. JBL. JBL. JBL Tune 120 TWS. Jeg kan vel putte den i mest da. Nei, er det ikke på riktig? Er du klar? Ja, så på tunes da. Nå kan du bare ta IQ-tjern. Hæ? Sett på en sang jeg liker, da. Åh, hva vil du høre på, da? Sett på sett på vibes av DaBaby. Hører du noe i det øret der? Hva? Jeg hører ingenting av hva du sier, men det er i hvert fall jævlig bra noise cancelling på det. Ja. Ja, det var ikke noe tvil om at det var bra sånn støy... Dempel? Ja, støydempel, noise cancelling. Det var ganske bra bass også, en klar lyd. Ja, du vet hva, det er faktisk sånn bassboost på den. Ja, jeg synes det var veldig bra. Ja, Pure Bass Zero Cables. Eit. Tune 120 TW, ja. Jeg synes du var syke. Ja, men du hører ikke folk rundt, så hvis du jobber da, for eksempel. På et fly. Ja. På flyplass. Ja. Hjemme, med alt maset fra mor. Ja. Ja. Ja, og så ser de ganske bra ut. En sikker vinner. Du skulle vært YouTuber, du. Ja, jeg vet det. Du må holde bak sånn. Så fokuserer jeg. Hvor var vi? Hvor var vi? Pikachu, I choose you. Ok. Da venter vi egentlig bare på å dra til bestemor, så vi kan få i oss litt mat i morgen. Vi kan dra nå, egentlig. Ok, let's go. Så i går så kom egentlig plutselig folk hit, så jeg fortsetter å vlogge i dag. Og i dag så skal jeg til Oslo, og jeg skal ta tog, som blir sinnssykt deilig å da få brukt de her på toget. Jeg kan ikke beskrive hvor mye jeg gleder meg til å bare putte de her inn i øra, bare sånn, Så nå tenkte jeg i hvert fall å sminke meg igjen, men det har dere sett. Gjør meg klar til å dra inn til Oslo. Kjør. Da har jeg pakka, så jeg har bare en liten trillekoffert og en sekk som jeg alltid pleier å ha med meg når jeg skal til Oslo. Så jeg prøvde å krølle håret litt i dag, men jeg vet ikke helt hva jeg synes. Så jeg har på meg lua mi. Og det som er så digg nå, vet du, i stedet for et hode... telefoner, sånn. Disse kan du putte under øra, så jeg kan ha på meg lue selv om jeg hører på musikk, og uten at musikken blir dempet når jeg skal på toget. Det er liksom noe av det beste guilty pleasure, er å sitte og høre på musikk og bare sånn... Sett seg i stillevogna, ikke prate med noen. Du mener bread og butterflies? Oh yes, selvfølgelig.
Oslo, og jeg fikk gjort sykt mye I går. Altså sykt mye, sånn jeg redigert masse og jobbet masse og sånn så I dag så jeg egentlig for å være helt ærlig dritsliten. Jeg skal bare informere dere om før den videoen her ferdig at dere må følge med på Instagramen min og mine sosiale medier de neste dagene, fordi jeg skal jo holde en giveaway på Instagram med disse øreproppene. Hvis du vinner, så gjerne følg med på sosiale medier. Jeg har virkelig elsket de proppene, og det ikke noe jeg bare sier fordi det sponset, det sant, og jeg har brukt dem, og jeg bruker de enda, liksom, jeg kommer til å bruke de fremover, så ja, jeg har egentlig ikke noe vondt å si om dem. Det eneste jo kanskje det at det kan være litt slitsomt å ha sånn gummipropper I øra, men det det eneste jeg kan tenke på. Jeg håper I hvert fall at dere likte videoen, og jeg vet at det ble noe av det annerledes, men jeg håper dere likte den, så håper jeg vi snakkes I min neste video. Ha det!